Mange pasienter flinke til å passe på hvordan medisinen deres fungerer, altså effekt, og også hvilke bivirkninger medisinen deres kan ha, og det bra. Men det en ting som vel så viktig, som mange ikke klar over, nemlig interaksjoner. Og interaksjoner, det handler om hvordan de forskjellige medisinene påvirker hverandre, hvordan de interagerer med hverandre. For det slett sikkert at alle medisiner kan kombineres. Det kan tenkes at et medikament kanskje potensierer eller øker effekten av et annet medikament. Da ender du opp i realiteten med å få i deg en mye høyere dose av det andre medikamentet, som jo kan gi overdosering og ha skadelige effekter i kroppen. Det kan også tenkes at et medikament reduserer effekten av et annet medikament, og da blir du i realiteten underbehandlet med tanke på det du skal behandles for. Så derfor så det svært viktig at hver gang du starter på et nytt medikament, så må det undersøkes om det passer med de medisiner du allerede bruker fra før. Spørsmålet hvordan skal man gjøre det? Vel, hvis du får alle medisinen dine fra fastlegen din, så skal du ikke trenge å tenke på dette her. Da skal fastlegen allerede ha tenkt over disse tingene, og passe på at det medikamentet som han eller hun skriver ut, passer med de medisiner du bruker fra før. Men det lett å tenke seg situasjoner hvor dette her ikke alltid gjelder. For eksempel så kan det hende at du nettopp har byttet fastlege, og at den nye fastlegen ikke klar over hvilke medisiner du bruker på en fullstendig måte. Ellers så kan det hende at du må oppsøke legevakten for en akutt sykdom, og at legevakten ikke har oversikt over hvilke medisiner du bruker. Men kanskje viktigst av alt, så gjelder dette her når du går på apoteket eller på butikken og kjøper reseptfrie medisiner. Fordi de som på apoteket eller de som jobber i butikken, de har jo ingen oversikt over hva du bruker fra før. Og spørsmålet hva skal du gjøre i slike situasjoner? Og da vil jeg slå et slag for en nettside som heter interaksjoner.no. Det en nettside som jeg aktivt bruker hver dag i min jobb. Og den fungerer slik at du kan gå inn på siden og plotte inn de medisinene du lurer på, og finne ut om disse to medisinene går sammen eller ikke. La oss ta noen praktiske eksempler. La oss si at du bruker en kolesterolsenkende medisin som heter simvastatin. Det et ganske vanlig medikament som mange bruker. Og så får du en eller annen halsbetennelse eller lungebetennelse og må oppsøke legevakten. Der glemmer du å fortelle at du bruker simvastatin, og de finner ut at du må behandles med et antibiotikum som heter Erimax. Det også et ganske vanlig medikament. Men hvis vi plotter inn Erimax og simvastatin på interaksjoner.no, så får du opp en rød varsel. Og der står det at Erimax vil forsterke konsentrasjonen av simvastatin i kroppen hele 5 ganger. Det nesten som om du skulle tatt en 5 ganger høyere dose med simvastatin, og det jo en betydelig overdosering som kan gi både muskelskade og leverskade, og også andre uheldige effekter i kroppen. Så disse medikamentene skal absolutt ikke kombineres. La oss ta et annet eksempel. La oss si at du bruker Marvan, som en ganske vanlig blodfortynnende medisin, og så får du hodepine eller noen leddsmerter og bestemmer deg for å gå på Paracet. Du har ikke lyst til å plage fastlegen din med dette her, og går rett på butikken eller apoteket og kjøper en pakke med Paracet, og bruker det i normale doser, det vil si 1 gram 3-4 ganger daglig i 3-4 dager. Det normal bruk av Paracet. Men hvis man plotter inn Marvan og Paracet inn på interaksjoner.no, så får man opp et gult varselstegn, og der står det at Paracet, eller slik bruk av Paracet, vil øke INR-verdien med 0,5 enheter. INR, det en blodprøve som sier noe om graden av blodfortynning ved bruk av Marvan, og jo høyere INR-verdien jo tynnere blodet. Og en økning på 0,5 enheter kanskje ikke så mye i seg selv, men hos noen så kan det faktisk være nok til å forårsake en farlig indre blødning. Så man skal vise forsiktighet når man kombinerer Paracet med Marvan, i hvert fall hvis man skal bruke Paracet over lengre tid. Et siste eksempel helt til slutt. La oss si at du bruker Albile, som også en blodfortynnende medisin som mange med hjertesykdom eller tidligere gjennomgått hjerneslag bruker. Og så får du ryggsmerter, muskulære ryggsmerter, som en ganske vanlig tilstand, og du har hørt at Ibux fungerer bra mot det, og det gjør det jo. Igjen så har du ikke lyst til å plage fastlegen din med det, og går rett på apoteket og kjøper en pakke med Ibux og begynner å bruke det. Men hvis man plotter inn Ibux og Albile på interaksjoner.no, så får man også opp et gult varselstegn,
spørsmålstegn, fordi det viser seg at denne kombinasjonen her øker risikoen betydelig for å få magesår og få en alvorlig indre blødning, spesielt hvis man eldre pasient. Og dette her slett ikke en uvanlig problemstilling. Vi ser det ofte på sykehus at pasienter som bruker Albule av en eller annen grunn har brukt Ibux en periode, og så kommer de inn med et alvorlig magesår og til tider også en livstruende blødning. Så man skal også vise stor forsiktighet når man kombinerer disse to medisinene her. Så igjen, jeg vil gjenta, vær klar over interaksjoner mellom de medisinene du bruker. Og denne siden her, den vil jeg slå et slag for. Det ikke slik at du bare kan plotte inn to medikamenter og sammenligne de med hverandre. Du kan faktisk skrive inn hele medisinlisten din og få en rapport om det noen av medisinene som krasjer med hverandre eller ikke. Og hvis du får opp ett eller flere slike varselstegn, så vil jeg anbefale deg å snakke med fastlegen din. Ikke slutt å bruke medisinene bare for at du får opp slik varsler, for det kan tenkes at medisinene viktige, og det å slutte med dem uten å snakke med fastlegen kan være farligere. Og det også slik at vi leger klar over en del av disse interaksjonene, men at vi likevel aksepterer dem, fordi den totale effekten, nytten av å bruke medisinen, større enn de farene som måtte oppstå av slike interaksjoner. Så mitt budskap helt klart, hvis du oppdager slike interaksjoner, snakk med fastlegen og hør om det finnes andre alternativer som du heller kan bruke. Det var da altså et lite tips fra meg denne gangen. Håper du satte pris på dette. Abonner gjerne på kanalen, og vi ses igjen en annen dag. Ha det bra!